Politiet har registrert 1569 personer I sitt Savnet-register. Han kan være rett og slett påkjørt, og så hiva I elva. Mødre, fedre og barn blir borte. Hvis hun I livet, så trenger vi selvfølgelig å finne han. De forsvunnet, men ikke glemt. Åsted Norge, Savnet på TV 2 mandag 21.40.